Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny fredagstakkis. I dag så skal jeg faktisk prate om alvorlige ting. For at i dag så er det faktisk oktober, og i oktober så betyr det faktisk kreft. Kreft som er hovedfokuset på denne båten, nei. For at kreft er bare noe dritt, som bare ødelegger livene våre og tar liv av oss, som alle som dere allerede vet. Så jeg synes bare at det er helt for jævlig, altså. Og det, de som jobber med kreft, de bare prøver å finne ut en måte å bli kvitt dem. De prøver forskjellige behandlingsmåter som cellegift og cellegiftbehandling og så videre. Det er jo, det holder faktisk ikke. For at det på en eller annen tidspunkt, så i løpet av fremtiden, ja, så vil vi da finne en dag vi kan finne en kur mot, mot kreft. Og jeg har jo rosa pannebånd her, som er fargen til der jeg har fokuset på kreft. Så det er utrolig mye som skal til for å prøve å finne kur på kreft. Og hvis noen av dere har noen du kjenner som har kreft, så synes jeg veldig synd på dere, altså. Er at kreft vil drepe de som så den er. Det er ikke særlig god, hyggelig følelse å ha. Det synes jeg er helt forferdelig. Så ja. Men i tidlig denne uka her, så har det vært et sånt Nobels fredspris for medisin. Og det er faktisk to personer som har vunnet den prisen med revolusjonering av kreftbehandling. Det synes jeg ser veldig lovende ut. Skal vi se, det er amerikaneren James P. Allison og japaneren Tatsuko Honjo. Begge to har fått denne Nobelprisen i medisin. Skal vi se, delprisen har lagt grunnlaget for en ny kreftbehandling som går på å styrke immunsystemets innbygde evner til å angripe kreftceller. Det synes jeg at det høres helt bra ut, altså. Jeg synes det er veldig imponerende. Allison har forsket på hvordan en bestemt protein kan fungere som en bremse i menneskenes immunforsvar. Allison har funnet ut at det er mulig å løsne denne bremsen, slik at cellene i immunforsvaret bidrar til å angripe kreftsvulster. Og så er det, ja. Og Honjo har funnet et eget protein på immunceller, også kan fungere som en bremse, med hjelp av andre mekanismer. Det her er faktisk helt utrolig, altså. Det synes jeg er veldig imponerende. Så dette her, denne å få denne proteinen i immuncellen til å stoppe de kreftcellene, det ville være helt fenomenalt å starte sånt prosess. Ja, jeg må bare sjekke ut den her. Ja. Det er ikke så mye om det, men det jeg synes er jo at det er helt utrolig at vi har kommet et steg nærmere til å kurere kreft og slå tilbake i krigen mot kreft. Det synes jeg er fenomenalt. Så jeg synes at det har vært helt veldig kult, da. Så det som skjer videre er at kreftforeningen fortsetter med arbeidet sitt. Og så kan vi også hjelpe dem med å gi såkalt pengegave. Det er for at
Det er for å hjelpe dem med å studere kreft. Så det, vi har jo mange forskjellige kreftformer vi har da. Vi har brystkreft, prostatakreft, tarmkreft, lungekreft, hudkreft, lymfekreft og livmorhalskreft. Det er bare noen eksempler på de kreftsymptomformene som vi kjenner i dag. Men det jeg skal si er at hvis du har lyst til å gi støtte til Kreftforeningen i kampen mot kreft, så kan du gå inn på kreftforeningen.no, og så kan du sjekke ut på hva de driver med, og hvordan du gir støtte. Og hvis du har informasjon, så er det bare å ringe dem. Det vil sikkert hjelpe dem, det har vært i stor hjelp for dem. Ok, folkens, det har ikke mye mer å prate om kreft egentlig, men siden det er oktober måneden, så er det faktisk fast måned der man kan tenke på kreft, som er et veldig viktig faktum i oktober måneden. Så det er veldig viktig at vi må tenke på at de som har så nær og kjær som plutselig har fått kreft, og så er det for at en person ikke kan bli frisk, eller har kommet til å dø i løpet av noen dager, eller noen måneder, så er det bare å ha mot, og være forberedt på det verste. Ok, hvis du noen av dere som faktisk har noen i familien eller venner som har kreft, så ikke gi bort håpet. Dere kan faktisk gi denne personen støtte i resten av hans liv, eller hva sånn. Hvis kreft ikke er så farlig da, så er det veldig greit å gi dem en støtte. Så gjør det! Det ville vært veldig takknemlig for vennene dine eller familiemedlem. Det ville vært helt takknemlig for at du står på deres side. Ok, da får jeg bare ønske dere en fin fredag videre, og så ses vi til en ny video i morgen. Og så tusen takk for at du så på denne fredagsfakusen om kreft, som er skikkelig dritt i vår hverdag. Så vi ses til en ny video snart. Ha det bra. Tonight we're running on the right track.